Eierar i staten tjener for mye, mener Senterpartiet, som vil sette et tak på 1,5 millioner. Rein symbolpolitikk, svarer Høyre. God morgen, dette er Politisk kvarter. Senterpartiet vil fryse lønna for leierar i staten som tjener over 1,5 millioner kroner. Leierar som blir tilsette skal ikke få mer enn 1,5 millioner i løn, og de som allereie tjener mer enn dette skal ikke få lønnsauke hvis Trygve Slagsvold Vedum, leier i Senterpartiet, får det som han vil. Og Vedum, hva håper du å oppnå med dette forslaget? Det handler om hvilket samfunn vi vil ha. Altså, det norske samfunnet så har vi vært heldige at det var ganske små lønnsforskjeller mellom folk. Og nå ønsker vi, å se på hvordan vi skal bruke skattepengene våre, så vil vi kutte på toppen. For vi synes det er feil det som nå skjer, at vi ser at lønnsforskjellen har blitt større og større. Hvis du går tilbake til 97, så var det sånn at de som tjente mest, tjente ca. 3 ganger så mye som de som tjente minst. I dag så er det at de som tjener mest, tjener ca. 4 ganger som de som tjener minst. Og når vi har utfordret regjeringen på innsparing i offentlig sektor, så var regjeringen sterkt imot når vi sa at vi måtte kutte i offentlig konsulentbruk. Det har fått veldig kritikk for. De kalte det symbolpolitikk tidligere i høst. Når vi sa at vi måtte kutte i noen byråkratistillinger, så sa de at det var symbolpolitikk. Når vi nå sier at vi vil kutte på toppen, at de som har aller høyest lønninger ikke skal måtte skyte enda mer fra, så blir det også kalt symbolpolitikk. Mens regjeringen kutter hos politiet, hos sykepleieren, de som gjør den daglige jobben, og vi mener det er feil. Styrken i Norge er at vi har løftet hverandre, og at ikke vi som er på toppen bare skyter mer og mer fra. Og nå ser vi en utvikling der de best betalte lederne i staten får mer og mer i lønn. For eksempel direktøren i NAV har 200 000 kroner mer i lønn enn statsministeren. Og vi mener det er feil, og det er uklokt, og det skaper forskjeller. Og det, over tid så bidrar også økte forskjeller, mindre tillit mellom folk. Altså, NAV-direktøren, som du nevnte, tjener 1,9 millioner. Vegdirektøren 1,8, Riksadvokaten 1,7. Er det disse du vil til livs? Jeg mener det er grunnleggende feil at en byråkrat med den tryggheten, alle de rammene som er rundt de stillingene, skal tjene for eksempel 200 000 kroner mer enn statsministeren. Men ta lønna til Riksadvokaten for eksempel. Hvis du kan bli riksadvokat, så har du også mulighet til å bli partner i et av de største advokatfirmaene, skal jeg tro. Og kan lett triple lønna det, i alle fall. Er det ikke viktig at vi lønner slike stillinger skikkelig for å få tak i de beste folka? Det er viktig at vi tar kvaliteten på det norske samfunnet. Og den viktigste kvaliteten i det norske samfunnet er at det er små forskjeller geografisk etter hvor du bor. Dagens regjering sentraliserer det de kan. Der skaper de større geografiske forskjeller. Og så er det viktig at vi har små sosiale forskjeller. At om du er toppsjef, eller om du er vanlige arbeidstaker, så skal det ha gode, ordentlige vilkår, men forskjellene skal ikke være for store. Og i vårt så det er viktigere for det enn å få tak i de beste hodene? Ja, men jeg vil gjerne se belegget for det der. At hvis vi ikke hadde hatt en NAV-direktør som hadde 1,9 millioner kroner, men kanskje 1,5 da, at da var det helt umulig å få gode søkere til den type stillinger. Jeg er helt sikker på at det kommer ut til å få. Vi har masse flinke. Det er det vel ingen som hevder, men det at lønn har noe å si for hvordan jobb du velger, er vel er ikke så uvanlig å tenke. Her er et veldig moderat forslag. Altså, en statsrådslønn ligger på 1,4 millioner, og her har vi satt et tak og et slags lønnsfrys da, på 1,5 millioner. Så det er et moderat forslag, for å ta noen moderate grep for å prøve å snu en utvikling. Men avviser du at vi kan gå utover, altså at det kan miste noen flinke folk hvis det senker lønna? Men jeg er sikker på at da får vi andre flinke folk. Og SSB har jo også, når de har sett på lønnsutvikling. Så lønn har egentlig ikke så mye å si. Ja, men altså her er 1,5 millioner kroner, altså 15G, det er en enorm lønn. Altså hvis du tar politi, sykepleier, mange av de som gjør jobben i offentlig sektor, tjener fra 400 til 600 000. Altså veldig mye ligger rundt 400-500 000. Flinke, dyktige folk som går på jobb hver eneste dag. Regjeringen har presset mange av rettigheten til de som også jobber. Så tar jernbanen for eksempel. Mange har mistet pensjon. Det er mange som har fått en røffere hverdag. Og her har vårt ønske at vi må begynne å kutte i toppen. Og begynne å se på de som har det aller beste i samfunnet. Og det er ikke at vi skal ta fra noen. Vi skal fryse det. Og når det gjelder da statlig konsulent, så svarte jo Monica Mæland til meg tidligere i sommer. Statlig konsulentbruk trenger vi ikke snakke om nå, for nå snakker vi om samme utviklingen. Ja. Men nå snakker vi om leielønninger. Og i fjor så kom det et forslag i Stortinget fra SV om at ingen leiere i staten skulle tjene mer enn statsministeren. Hun tjener om lag 1,6 millioner. Hva stemte Senterpartiet da? Vi stemte mot det forslaget, men det vi har sagt er at de som har de lønningene som allerede er plassert, for eksempel tjener mer enn statsministeren nå, vi sier ikke at de skal
gå inn og si at vi fratar deg lønna, men da skal vi fryse den på det nivået det nå ligger. Og vi har gjentatt det forslaget her også i statsbudsjettet vårt i fjor, for vi har ment over tid at vi må prøve å dempe lønnsutviklingen i staten, og at når Monica Mæland, som da er statsråd nå, når hun skal ansette nye folk på lederkontrakter i staten, at man skal prøve å moderere det lønnsnivået, at man skal komme under 15G, fordi at det er et veldig høyt lønnsnivå. Okay. Det er ikke noen grunn for at staten skal bli lønnsledende. Da går vi til kommunal- og moderniseringsminister Monica Mæland fra Høyre. Du har det overordnede ansvaret for arbeidsgiverpolitikken i staten. Er det greit at staten har 67 personer ifølge Finansdepartementet som tjener over 1,5 millioner som går direkte fra våre skattepenger? Jeg er veldig usikker på hvilket problem det er Senterpartiet og Vedum prøver å løse, hadde han sagt som vanlig. For når du hører Senterpartiet her, så gir de inntrykk av at i staten så er det vill lønnsfest. Det er galopperende lønninger, og det er byråkratlønninger som øker forskjell på folk. Sånn er det jo ikke. Vi har altså mellom 600 og 700 ledere i staten, og veldig få av de tjener 1,5 millioner, som jo er veldig mye penger, bare for å ha sagt det. 67 personer tjener over 1,5. Vi har et lønnstak på 2 millioner. Det lønnstaket har stått fast i 4 år, og noen har man altså funnet å lønne over 15G, som er Senterpartiets forslag. Det har man jo gjort, fordi man i en rekrutteringsprosess har sett at det var nødvendig. Og det er altså sånn at vi... For å skjønne, Monica Mæland, mener du at det er ikke noe problem at leiere i staten tjener over 1,5 millioner? Ja, jeg mener det ikke er et problem. Vi lever ikke i et vakuum. Staten skal rekruttere de beste. Vi kommer aldri til å kunne rekruttere på lønn alene. Vi kan ikke være lønnsledende. Vi kan knapt være konkurransedyktige, men vi forsøker å være det på en helhetlig pakke. Og når vi skal rekruttere de beste hodene, så er det sånn at lønn er en av flere faktorer man ser på. Og, men Vedum hevder jo da at dette gir større forskjeller mellom folk. Det står en kø av mennesker som vil bli PST-sjef eller regjeringsadvokat eller regjeringsråd. Sånn er det jo ikke. Vi er et ganske lite land. Vi konkurrerer om de beste hodene. Og det Senterpartiet gir inntrykk av her, det er at det vil feste i staten. Det er det på ingen måte. Vi skal altså være konkurransedyktige, men ikke lønnsledende. Og de aller fleste ledere tjener ikke 15G. Når jeg synes vi har gått gjennom økende lønnsforskjeller i staten de siste 15-20 årene, så sier det at det er staten og det offentlige som der forskjellen har økt mest. Ikke privat sektor. For det er der man har sett den mest dramatiske utvikling, med at forskjellene har blitt større. Og da må vi jo diskutere, synes vi det er en riktig utvikling? At lønnsforskjellen mellom folk blir større, eller synes det er feil? Vi synes det er feil. Men spørsmålet er jo... Nei, men nå må vi snakke om de verdiene vi skal bygge våre norske samfunn. Nei, spørsmålet er hvilke mennesker er det vi i 2019 skal rekruttere til staten? Poenget er jo at vi er jo samfunnsledere, Monica Mæland. Ja. Og da synes vi det er en rett utvikling ifølge finansministeren. Så vil man ha ca. 20 til som kommer over 15G i neste år. Og så ser vi at vi har utviklingen innenfor jernbanen, vi ser innenfor helseforetak, vi ser innenfor universitets- og høyskolesektoren. Nå må vi begynne en utvikling der vi demper topplederlønningene, så vi må vise mer moderasjon i bruk av offentlige penger, for vi krever at de som jobber på gulvet rundt omkring skal jobbe raskere. Jeg skal faktisk få lov til å komme til, fordi at i Dagbladet så kan vi lese at 15 statlige eller delvis statlige selskap ga toppsjefen en lønnsauke på over 10%. Sjefen i Yara tjener 13 millioner, sjefen i Norsk Hydro tjener 15. I det helstatlige Vy så tjener sjefen 6,2 millioner. Er det ikke her du bør begynne? Jo, vi skal selvfølgelig her begynne med en ende, for det her er det som er lettest å gjøre noe med en gang. Men hvorfor begynner du i denne enden, og ikke der det faktisk er mange millioner og veldig store forskjeller? Altså her er statens kjerneoppgaver, departementer og direktorater. Derfor så setter vi det taket der. Jeg mener vi må gå i den samme diskusjonen når det gjelder helseforetak, jeg mener universitets- og høyskolesektoren, og så må vi ha mye... Vil du sette et tak der også på 1,5? Altså, nå foreslår vi dette her med statlige direktorater og departementer. Det er vårt forslag her, for en byråkrat har et veldig stort stillingsvern, stor trygghet rundt jobben sin. Spørsmålet var, vil du også sette et tak på 1,5 på de statlige foretakene, for eksempel helseforetakene, vil du også sette det på helstatlige selskap? Ja, målet mitt er å gå den veien også der. Dette er en start, for jeg mener at de skal dempe
pengebruken i offentlig sektor på ledelsesnivå. Med mindre forskjell mellom folk. Tror vi at Senterpartiet i regjering i 2021 kommer til å sette ned lønnen til PST-sjefen, til regjeringsadvokaten, til regjeringsråden? Jeg tror ikke et øyeblikk på det. Her er man på vill jakt etter å skape et inntrykk av vill lønnsfest i staten. Den finnes ikke. Tallenes tale er klar. Hvorfor tror du ikke på han? Du ser på en utvikling gjennom 20 år. Vi må jo se på hvem er det vi rekrutterer i dag. Det er rett og slett fordi at han prøver å løse et problem som ikke er der. Det er ren symbolpolitikk. Poenget er jo at vi skal rekruttere ikke bare de som ikke får jobb i privat sektor, eller de som ikke vil jobbe i privat sektor. Vi må jo ønske oss de beste i staten. Vi har altså ledere med ansvar for mange tusen mennesker på noen av livets viktigste områder. Da skal vi ikke være lønnsledende. Vi skal være nøkterne. Det er vi. Og grensen på 2 millioner har stått i 4 år. Senterpartiet har ikke forsøkt å gjøre noe med den, og de forsøker ikke å gjøre noe med de lønningene som virkelig er skyhøye. Men de ønsker altså å angripe et lite sjikt av ledere, som altså tjener litt mer enn statsministeren i Norge. Vedum, din lønn er på 988.000. Mæland, du tjener litt i overkant av 1,4 millioner. Med den lønna så er det også ventet at jeg stiller i Politisk kvarter om morgenen. Takk for at dere kom, begge to.